Hei. Mitt navn er Dag Eirik Aarbakk. Jeg er tidligere lærer, jobbet spesielt med vanskelige elever. Og jeg har i tillegg jobbet med folk som da har vært flyktninger eller asylsøkere i Norge. Særdeles kurdere har jeg jobbet mest med. Kurdere er jo en etnisk folkegruppe fra Vest-Asia, hovedsakelig bosatt i høylandsområdet omkring fjellkjedene Antitaurus og Zagros. Det vil si hovedsakelig i det sørøstlige Tyrkia, det nordlige Irak, det nordvestlige Iran og det nordøstlige Syria. Den kurdiske befolkningen teller et sted mellom 25 og 30 millioner mennesker. Tallet er ofte omstridt, men vi sier omkring det tallet der sånn. Kurdistan, altså kurdernes land, er en geografisk betegnelse og henviser til grenseområdene mellom Tyrkia, Iran, Irak og Syria, der kurderne utgjør en majoritet av befolkningen i Kurdistan. Men området er også befolket av andre etniske og religiøse minoriteter, som for eksempel assyrere og turkmenere. Kurdiske folk har et av de lengste etniske historier i Midtøsten. Deres slekt eller folkegruppe er datert tilbake så tidlig som 2400 år før Kristus, da de var bosatt i de samme områdene som de gjør i dag. Imidlertid har mange utenlandske invasjoner og innvandrere formet det kurdiske folket i århundrenes løp. Selv om kurdisk er blitt underlagt arabisk innflytelse, og kurderne har fulgt islams lære siden den arabiske invasjonen på 600-tallet, har deres kultur forblitt særskilt egenartet fra alle andre som omgir dem. Denne tidlige separatisme har lagt grunnlaget for de problemer som kurderne siden har hatt med folkegrupper i deres områder. Det er flere hypoteser og teorier til opphavet og forfedrene til kurderne. Blant annet kordiere, som utgjorde et eget rike i nordlige Mesopotamia i antikken, og medere, et iransk folk som bodde i Media nord for Persia i oldtiden. I forhistorisk tid styrte oldtidsrikene til mitanierne, kassitterne og horittene i disse fjellområdene, liggende mellom det iranske høylandet og elven Eufrat. Medierne opprettet et rike på 700-tallet før Kristus, som i 612 før Kristus ble erobret av det mektige Assyria. Denne datoen er betraktet av dagens kurdiske nasjonalister som begynnelsen av det første kurdiske tidsregningen. Også et delvis jødisk opphav til kurderne er blitt fremmet. De tidligst kjente kurdiske dynastier under islamsk styre, 900- til 1100-tallet, er Hassanidene, Marwanidene, Shahadidene, fulgt av Ashobide-dynastiet, som ble grunnlagt av Saladin. Kurderne er et gammelt nomadefolk og den fjerde største folkegruppen i Midtøsten, men har aldri hatt egen stat. Olje- og vannressurser gjør Kurdistan til et viktig territorium for statene som kontrollerer det, og kurdiske nasjonale ønsker og håp om selvstendighet er gjentatte ganger slått ned ved krig og andre overgrep. Grensene i området ble trukket etter fredsoppgjøret etter første verdenskrig. Storbritannia var spesielt interessert i ødeleggelse av det osmanske riket og delingen av de arabiske områdene. Sykes-Picot-avtalen av 16. mai 1916 regulerte britiske og franske interesser i Midtøsten. Storbritannia skulle okkupere den sørlige delen av Mesopotamia. Majoriteten av kurdere er sunnimuslimer og følger Shafti-skolen. Resten av kurderne bekjenner seg til trosretninger som er sammenblandinger av flere religioner, som for eksempel alevisme, alehak og jesidisme. Religiøse ordener som sufisme, islamsk mystisme, er utbredt blant kurderne. Naqshbandi-ordenen og Qadiri-ordenen har vært mest dominerende. Naqshbandi-ordenen fikk et særlig fotfeste i Kurdistan på 1800-tallet på bekostning av den eldre Qadiri-ordenen. Lojalitet til slike sufi-ordener gikk på tvers av stammer og klaner og har dessuten spilt en betydelig rolle i Kurdistans historie.
Dette er en del av en studie utført av advokat Ali Koh.